Hei, har du hørt om Browseen? Det er en ny tjeneste fra Universitetsbiblioteket der du kan finne tidsskrift og sortere dem og ta vare på artikler som du synes ser spennende ut. Du kan finne dem enten ved å søke på tidsskriftet, eller du kan bla deg gjennom fagområder som passer for deg. Inne på de forskjellige tidsskriftene så kan du lage deg en egen bokhylle, og der kan du samle dine tidsskrift, og du kan selv sortere dem etter for eksempel fagområde eller interesseområde. Du kan også ta vare på artikler som du synes er spennende og som du vil ta vare på til senere. De kan du enten samle i et bibliotek, eller du kan dele dem opp etter hva du skal bruke dem til. Og husk at du alltid kan ha med deg Browseen uansett hvor du går, som en app på enten nettbrettet ditt eller telefonen ditt.